Vi skal spille V65 til Klosterskogen, og vi begynner i første avdeling, Stian. Her har du gått inn med en banker I et løp med litt urutinerte kusker, og du har valgt en kus som aldri har vunnet løp. Ja, Rune Røyrås, han eier mye gode hester, men han har ikke vunnet så mye sykkelløp selv. Nå har han muligheten til det med sin Vestpolkongen, som ja, han tilhørte blant 7. 8. 9. beste fireåringen I fjor. Og sist så var han ute på Forus, hvor han vant V75, så formen fortsatt veldig fin hos Vestpolkongen. Det gjør meg selvsagt veldig betenkt at kusken såpass urutinert og ikke har vunnet, men jeg mener at det her det ta på å gå sist og skli sakte frem på utsiden av de, så har den en toppsjans til å slå de uansett. Så jeg håper og tror at Rune Røyrås vinner. Tredje avdeling, her mener du det holder med tre hester. Har du satt på en trio? Ja, det har jeg tro på holder Chamsley. Jeg synes jeg var veldig fin sist. Johan Kringland Eriksen kjørte 17-2 vant hesten på over 2100 meter. Vi kan titte litt på det løpet. Det var veldig fin stil på Chamsley C siste biten av løpet. Jeg ganske sikker på, slik han så ut sist, at han piler rundt Klosterskogen, også at hesten kan løse veldig bra fra start. Så Chamsley C, det I første hesten på bongen. 5 Excellent Maltin. Det slutt på utturen, så har hesten det som skal til for å kunne være med I toppen I et slik løp. Og så det nummer 6 Speedy Jetstar, som jevnt over leverer fine løp og under seiers aktuelt på ny, men Chamsley ser jeg I topp. 1-5-6, jeg ganske sikker på det står. Og I finalen her har du funnet en pausehest som hadde pause på over et år. Ja, det en litt spennende hest I løpet, nummer 7 Luxury Blodde, som jeg selv med og eier. Han vant V75 fra dødens I Østersjøen I fjor. Dessverre så har vi ikke noen bilder på det, men hesten kan en hel del, men han har vært vekk I over et år med en gaffelbåndskade, og han har Eirik Høytomt har kjørt 18 mann I 1000 meter som det raskeste hesten har gått, og ellers han bare rolig trent, så jeg veldig spent på for det første om han god nok etter så lang pause. I bunn og grunn så det en veldig bra hest, men han har galoppert I 19 av 36 eller 32 starter, så det ikke noe stabil Kar, og I tillegg så baneprofilen på Klosterskogen ikke noe pluss for han. Jeg ser han mye spilt overalt, så det litt sånn varsko med tanke på det at hesten god nok. Det tror jeg han men på Klosterskogen, det gjør meg litt usikker, men det var ikke løp noen annen plass, så da ble det slik. Takk skal du ha, Stian. Så får dere ha lykke til med bongene deres. Husk å levere før 19.20.